kjære, fantastiske Porsche Carrera. Hallo, hjertelig velkommen til min kanal. Mitt navn er Fredrik Elvormin, og det er superhyggelig å ha deg her. I en god periode nå så har jeg lagt ut en god del videoer fra spillet House Flipper på kanal, og det har blitt tatt ekstremt, ekstremt godt imot, og det er jeg super takknemlig for. I dag så har jeg tenkt å prøve ut et helt nytt spill, som jeg, de samme folkene som har laget House Flipper-spillet, og har også laget det spillet her, som heter da Car Mechanic Simulator, som gjør det mulig for meg å bygge min egen bil. Altså, jeg kan ingen verdens ting om biler. Det jeg vet eller er glad i med biler er utseende, komfort og fart. That's it, basically. Men altså, jeg tenker ikke å ha en så veldig, veldig lang intro her akkurat nå. Jeg tenker vi bare tar og hopper inn i det, og så kjører vi på. Planen med en scene her, hvis dere digger det, hvis det får masse visninger, hvis det får masse likes, hvis det er mange som kommenterer at dere vil ha mer av det her, så har jeg lyst til å lage en serie av det her, hvor jeg jobber meg opp til å kunne bygge en av mine drømmebiler, og det er nemlig en Mustang. Så jeg har allerede tatt imot to biler her nå. Det er noen problemer med det. Den første bilen her, den har i alle fall, det er noen brake disk, ok, noen brake pads, hvis man tar og skifter dem. Bilen her, så er det ABS-pumpa, også brake disken. Ok, den andre tingen sier meg egentlig ingen mer ting. Jeg har ikke lyst til å bruke unødvendig peng på ting. Brake pads og brake disk skal vi ta av, ok. Da må vi ta av hjulet, skal vi se, tar av det her på høyre sida. Det er i alle fall det kan jeg i alle fall nå. Brake caliper, det må vi ta av. Det må vi ta av, og så må vi få brake padden, den er under her. Skal vi se, brake padden, den tar vi av. Og så brake disk, skal vi se, åh, den er jo helt rusta på. Åh, se her. Vi kan også bruke en sånn overview mode, så vi kan ta oss og se egentlig på. Det er sånn, det er sånn, så kan vi ta og se på hvor er det vi har problemet. Der vet du, der er problemet. Ok, yes, og så er det egentlig bare å kjøre på med å ta av det andre hjulet også. Jeg tenker jeg kan ta egentlig, for jeg mener, jeg vet ikke om det er på alle fire hjulene egentlig jeg trenger å skifte ut, men i alle fall her, den trenger jeg å gjøre. Jeg må ta av kaliperen, og så må jeg også ta av padden. Skulle gjøre det på norsk til det spillet her, men det, når de har engelske spill og gjør dem til norsk, så høres det bare helt elendig ut, det er bare helt tåpelig. Og så skal vi ta og søke på pads. Så kjøper vi to sånne. Da bruker vi 80 kroner. Ok, og så er det disk. Vi skal ha ventilator. To stykker. Det blir 280. Ok, tilbake. Og så går vi på part mount. Der, og så setter vi på en ny del. Det har vi. Brake pads, nye. Den skal selvfølgelig sette på. Kaliperen. Dem setter vi også på. Yes. Let's go, sier jeg bare. Altså, det vi kan ta oss gjøre er å kjøpe en bedre garasje, så vi får et workbench. Vi kan ta faktisk reppere bilene. Men det er ikke akkurat muligheten her. 205, 45, 175, det er dem. Skal ta bruk, kjempe. Må være sikker på at jeg setter på riktig dekk her nå. Sånn, kassatus, ei, ei, ei. Ok, sjekke det. Så hvis vi blir 280, 70, jobber nå 70, og fikk 420, place it, ah yeah. Så da tar vi på bil nummer 2. Den her tror jeg egentlig vi må jobbe litt mer med, for at den her ser ut som egentlig er brake disk, brake disk. Den heter jeg bak, ABS-pumpa. Ok, så da har vi med, ikke sant, ABS, ABS-greieren, ikke sant. Vet du hva jeg tar og gjør? Jeg tar og gjør sånn som her, overview. Der vet du, ok, så da skjer det. Haha, juks bittelitt. Sånn da, oi. Ok, jeg må ta av den. Skal vi se. Åh, så må jeg skru masse greier og sånn her. Åh, fy flate. Skjer det som om jeg har lyst til å skru, eller? Ok, jeg har egentlig ikke valg, så det er ganske. Ja, jeg har faktisk ikke valg. Og så var det breakdisken som var bak her, ikke sant? Så da må jeg ta av den her. Og breakdisken. Ja, ok, da må vi ta av kaliperen. Vi må ta av padden. Asj, ass. Ok, ja, vi har ikke noe valg. Må gjøre det. Har jeg mulighet til å oppklare noe, eller? Der, ja. Faster, unlock, kassatus, fixed, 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 1000, jeg fikk 600 i profit, ikke verst. Ok, skal vi se, nye ordre, ja, en Porsche, ja da, jeg skal ha Porsche, ja fy flate, nice, seriøst, altså det gir mening da, nei, og så en rustet og støgg ut. Fy flate, jeg drar meg baklengs i fullekassa, det skal ikke ha noe av. Brake pads, brake disc, brake caliper. Ok, det er ikke så veldig mye vi skal ta oss og gjøre her, jeg må bare ta og se. Det er... Ok, det er bakom her, ikke? Nei, det er på alle, ikke? Ok, i alle fall, jeg tar den her. Fy flate. Altså, jeg blir jo litt sånn smålig skremt egentlig når jeg sitter med en Porsche her. Og når jeg har en Porsche på verkstedet mitt, liksom. På mitt lille verksted, jeg sa det var en halvtime siden, liksom. Jeg liker i alle fall å jobbe med det. Så det vil si at du også har muligheten til at jeg faktisk skal ta inn
Mustang og sånn her også. Det er greit. Takklipperen. Altså, fy flate, se på her da, vi er jo helt nedrustet, men kjære vene, det har ikke gått nok. Dude! Tar du ikke godt nok vare på Porsche, eller? Ok, vent siden det er Porsche, og siden at det er veldig, veldig hyggelig, så skal jeg ta og fikse bilen her. Jeg skal gjøre sånn god som ny kompis. Sånn god som ny. Kaliperen, hvor mange prosent er den på egentlig? Den er på 59, 68, ok, den er grei. 65, breakdisken er på 28. Ai, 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 kompis. Breakpad, breakdisk, break kaliper. For det er bare én, ikke sant? Ja, det. Så det vil si da at hvis jeg gjør sånn, og så setter jeg på breakdisken igjen. Dette er han, yes. Sett på en ny pad som du skulle ha. Ny kaliper. Åh, kaliperen er mest opp, ass. Ok, vi må selge den kaliperen her, og så må jeg kjøpe en igjen. Ikke snakk om at du skal ha en så dårlig kaliper. Hva er en kaliper, ass? Ingen medisins. Det blir helt gresk med meg. Det er sånn som det sitter i matte-teamen, det er skjønt en dritt. Kaliper, ikke kaliper. Sånn, i alle fall. Da skal vi ta kjøpe på Carl-status. Den har det. Nice. Herlig. Finish order. Kjære, fantastiske Porsche-karriere. Åh, kom til Nordavind. Kom til pappa. Overload, der. Ok, det er bare på ene siden. Yes, da er egentlig bare saken vift da. Da vet vi på hva egentlig som skjer. Da skal vi ta og fjerne dekket her, og så skal vi ta og skifte ut det. Og så er jeg bare sikker på at jeg tar det riktige. Jeg vet ikke om jeg må inn i bylån, for det skjer. Skal vi se. Jeg kan bare ta den på det. Jeg trenger å ta opp alt. Skal vi se. Sånn. Der, går under, sånn ja, nydelig. Og så må under for å ta med meg. Ok, da kan vi ta for å kjøre deg opp. Sett på her nå. Der, der, der. To stykker. Veldig bra. Vi fortsetter. Sett på det vi må sette på. Jeg håper det ikke er en sånn rekkefølger nå, eller at jeg håper det er faktisk en rekkefølger med det. Rear spring og rear shock. Ok, her må jeg kjøpe nye ting ut. Der ja, nydelig! Yes, jeg fant det ut. Da kan vi se på nye, kan ikke vi? Sånn. Kanskje den setter vi først. Sånn, herlig. Der. That's it, ikke da? Jo. Fantastisk, ja. Hvor nydelig, ikke? Da vet du, yes, alt 100%. Elsker jeg når det står 100% på absolutt alt hele skiten, hele sulamitten. Åh, digve, I love it. Da vet du, da kan vi ta seng pila, og så kan vi ta og prøve å kjøre faktisk. Åh, jeg gleder meg så. Åh, for at jeg har så mye glede av et spill, ass. Det ser helt sinnssykt, spør du meg. Ok, kompis. Ok, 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 sånn, ja da. Da skal vi ta ut, nå skal jeg ta, da skal jeg prøve ut det blir her. Skal jeg prøve ut, skal jeg prøve ut. Skal jeg prøve ikke øre noe, da. Hva er det han? Jeg gira. Altså, for å si det sånn da, jeg tenker jo det som en mekaniker, så er det jo viktig for meg å teste bilen. Altså, her, altså, ok, her var det jo faktisk ingen som sitter i bilen da. Men jeg tenker det er viktig for meg da. Ok, du er andre gire på 300. Ja, vel. Ok, fint. Altså, jeg tenker det som mekaniker, så er det viktig for meg å teste bilen, ikke sant? Wow, wow! Shit, ass. Den gjør det automatisk, jo. Jeg tror det er noe feil med bilen her. Jeg tror det er noe feil med bilen her, ass. Jaja, skit i det her, skit i det. Jaja, skit i det. Det er ingenting feil med bilen her, jeg kødda. Ingenting feil med den. Jeg bare turde han, jeg bare var en prank. Det gikk feilfritt, vil jeg si. Kjempeartig, kjempekult. Jeg håper virkelig at du digger videoen her. Jeg faktisk trives faktisk med å fikse bilene. Snart så forhåpentligvis så kan jeg faktisk også bygge min egen drømmebil. Bygge Mustangen som jeg virkelig ønsker. Det har vært faktisk helt sinnssykt rått om jeg kan komme meg dit. Men det skal jeg i alle fall hvis du ikke digger den scenen her. Så tusen takk for så videoen. Ta så legge en stor tommel opp, ta så legge en liten kommentar i kommentarfeltet. Og ta gjerne også abonner hvis du ikke har gjort det før. Og så snakkes vi selvfølgelig til en senere avdeling. Ok, ha det godt da.
got problems. My chick can rob manana. I'ma pay my debt. I'm